Velkommen tilbake til TBA 223, betongkonstruksjoner. Vi fortsetter siste kapittel på bjelker utsatt for moment. Dette er altså del 4 i dette kapittelet. Denne gangen skal vi se litt på noen særtilfeller innenfor bjelker med utsatt for moment. Det første vi skal se på, det er hvis vi har en bjelke tilsvarende dette, fritt opplag på to opplagere med en jevnt fordelt last, så har vi et momentdiagram som ser omtrent slik ut. Dette er jo det vi er vant med å regne med, og som er det enkle tilfellet, kan du si. Vi vil da få en situasjon hvor vi har strekk i underkant og trykk i overkant. Her farget rødt og blått. Hvis vi i stedet for tenker oss at vi har en bjelke opplagt på tre opplagere, så vil vi jo få et litt annet momentdiagram. Den er fremdeles utsatt for en jevnt fordelt last, og momentdiagrammet vårt vil se noe slik ut. Og vi ser at i det området her, så vrir momentet seg, og vi får omvendt strykk og trekk, noe sånt som det her. Altså i området her, så vil vi få trykk i underkant og strekk i overkant. Motsetning til her, som er som vi har her med strekk i underkant og trykk i overkant, så vil det vri seg på midten og gå tilbake her i følge momentdiagrammet vårt. Dette har jo en betydning for hvor vi skal plassere armeringen. Så i et slikt tilfelle så må vi påse at armeringen blir plassert slik at armeringen er der hvor strekkreftene trengs. Og de vil snu seg etter momentdiagrammet. Det vil selvfølgelig bli en overlapp her, for det kan jo være en skjev fordeling av momentet. Og en del sånne ting, så det må bli en overlapp her, og vi kommer også tilbake med uttrekkskapasitet og en del sånne ting. Det kommer vi tilbake til et senere kapittel, så det må bli en overlapp her. Men da vil altså armeringen ligge sånn som dette. Så skal vi se på et litt annet, også giver seg et særtilfelle, men som er ganske vanlig. Hvis vi tenker oss at vi har en bjelke liggende under et dekke, så vil jo dette dekket da ligge helt nett på denne bjelken, og da i en del tilfeller så vil jo disse her bjelkene støpes sammen, eller det kan være armering som overgår eller sånt noe, slik at vi får fullt samvirke mellom bjelken og dekket, slik som dette. Det kan faktisk også være at den støpes i helhet sånn. Dette er en profil på et dekke i en prefabrikert løsning som ser sånn ut. Og da vil dekkene kunne legges ved siden av hverandre slik som det. Slik at det kommer da ferdige dekker med bjelker under som man bare legger opp. Og så har man brått et ferdig dekke. Som man kan da enten behandle videre, eller faktisk bare bruke som det er. Vi skal se litt nærmere på dette T-tverssnittet av en bjelke. Her vil bredden på T-tverssnittet være hele bredden, og vi vil ha en bredde på steget, BW, som er her. Er herfra til hit, som er altså steget. Og så vil vi ha et område som kalles B1 og B2, som er henholdsvis hver vinge. Som regel så er jo B1 lik B2. Det er klart at når vi kommer mot enden av veggen, så vil ofte ikke rommet være passende med en full bredde, og da vil kanskje B2 være mindre enn B1 eller omvendt.
Så derfor skilles det ut i B1 og B2, men i hovedtrekk så er B1 og B2 like brede. For å komme litt videre så må vi se litt grann på momentdiagram. Og hvis vi har en sånn T-profil liggende da, vi kan tenke oss at vi har det over her, over tre opplagere med utkraging. Og vi har en jevn fordelt last over denne, så vil momentdiagrammet vårt, ja, hvis vi ser først, vi har da avstanden mellom opplagene her, L1, L2 og L3. L1 er avstanden mellom første opplager og et mellomopplager. L2 er avstanden mellom to opplagere på midten, og L3 er en utkraging. Da vil momentdiagrammet vårt, det vil se noe slikt som dette ut, og vi ser at her skifter jo momentene, og vi vil få et nullpunkt her og et nullpunkt her. Hvis vi trekker opp disse nullpunktene, disse tre nullpunktene her, så vil vi få en avstand her, som vi kaller L0, og lengden på den avstanden her, i det tilfellet her, på hvor vi har en endeopplager og et midtopplager, vil L0 være 0,85 ganger L1, altså avstanden mellom disse opplagerne. Området her er 0,15 ganger L1 pluss L2, og her får du igjen få en L0 på 0,71 L2, som er altså mellom to midtopplagere. Og her på L3 så vil vi få et avstand på mellom nullopplagere, altså fra enden på utkraginga, til nullpunktet på 0,15 ganger L2 pluss hele L3, selvfølgelig. Det momentdiagrammet her ligger i eurokoden. Jeg er ikke helt riktig sikker på akkurat nå hvor det står det, men det står i eurokoden under tre bjelker. Så skal vi da se litt videre på dette T-tversnittet. For det er klart at disse vingene her, her vil jo i det momentet, altså på mange hvor vi har trykk i overkant og strekk i underkant, så vil jo dette, disse vingene her bli utsatt for moment. For trykk fra moment. Men det er såpass stor avstand ut her at det vil skape et indre moment som vil gjøre at trykk her inne vil være langt større enn trykket her ute. Det medfører at vi kan ikke regne med hele området som trykkmoment. Vi får såkalt effektiv bredde. Den effektive bredden her. Den kaller vi kort sagt B-effektiv, effektiv bredde. Og vi vil ha området her nede, som da er B-effektiv 1 og B-effektiv 2. Det vi nå skal se nærmere på er hvordan vi regner ut denne B-effektiv. Og da må vi ha med oss begge disse to diagrammene, ene over moment, og det andre over snittet av bjelken. Og da står det i standarden at B-effektiv er summen av B-effektiv i pluss B-weld, altså B-W. Det vil si at det er B-effektiv 1 pluss B-effektiv 2 pluss B-W. Og dette kan selvfølgelig ikke være, altså være større enn hele bredden. Det kan ikke være sånn at vi beregningsmessig får større areal enn det vi faktisk har. Og den B-effektiv 1, eller B-effektiv 2 for den saks skyld, hvis vi ser nå på B-effektiv 1, den vil være 0,2 av B1, 0,2 B1, pluss 0,1
av L0, og da må vi gå inn I dette diagrammet, og da det jo bare det området her og det området her som interessant, for I de områdene her og her, så vil det jo være strekk, så det ikke interessante områder, det skal vi se litt på etterpå, men det vil da enten være L0 være 0,85 ganger L1, eller 0,71 ganger L2, kommer litt an på hvor på bjelken vi skal regne. Og vi får da en regner ut en B-effektiv I utifra dette, og den må være mindre lik 0,2 L0. Så her har vi også et kontrollpunkt, så vi må sjekke at det her mindre enn 0,2 L0. Ellers det 0,2 L0 som gjelder. Og selvfølgelig igjen her, B-effektiv I kan ikke være større enn BI. Altså hvis vi får et beregningsmessig B-effektiv som større enn B1, det går jo ikke. Vi kan ikke ha beregningsmessig større bredde enn den faktiske bredden vi har. Så det må vi også kontrollere. Da har vi fått regnet ut hva som den effektive bredden til bjelken. Så hvordan regner vi så kapasiteter på en slik T-profil? Jo, det første vi gjør altså å finne ut den effektive bredden. Og så regner vi med den effektive bredden og ser bort fra det andre. Vi har en tykkelse på flensen, som her, T, og vi har en bredde på steget her, BW. Og når vi utsetter den da for en last, så vil vi få en tøyning som ser omtrentlig slik ut. Vi ser at tøyningen ganske liten på betongsiden og ganske stor på stålsiden, og det jo giver seg ganske naturlig, for her oppe det ganske stort betongareale I forhold til armeringsarealet her nede. I og med at vi får med oss disse vingene, så får vi et ganske stort betongareale. Så den vil se omtrent sånn ut, og da ser vi at nøytralaksen vil faktisk havne et eller annet sted under flensen, men tett opp til flensen. Nå jo, når vi regner ut, så har vi jo en lambda på 0,8 opp fra nøytralaksen. Derfor det vanlig å beregne dette her som at hele, eller den effektive bredden av flensen står I trykk, mens hele steget står I strekk. Altså, vi regner dette som at flensen står I trykk, og steget står I strekk. Og da vil vi få en TC, en trykkresultant, som havner midt i steget, sånn som dette. Så da burde det være ganske greit å regne ut de forskjellige kapasitetene. Det som viktig her, I og med at det så på store forskjeller, at vi både sjekker strekk- og trykkkapasiteter. Og hvis vi da ser på trykkkapasitet, så vil MRD være lik TC, altså trykkresultanten vår, ganger Z. Og hva vil det si? Jo, det vil si spenningskapasiteten til betongen, ganger den effektive bredden, ganger tykkelsen, ganger D minus T halve. I og med at trykkresultanten havner I midten her, så vil jo armen vår, setten, den vil være altså fra vektsenter til armeringen, til toppen minus halve flensen. Da får vi setten vår. Så dette her trykkresultanten vår, og det her setten vår. Da har vi en formel for regning av trykkkapasitet, og strekkkapasiteten, den må jo selvfølgelig være
større enn lasten vår. Og den jo ganske naturlig at det blir da dimensjonerende trykkspenning, dimensjonerende spenning for armeringen, ganger arealet av armeringen, ganger setten vår, som jo armen. FYD ganger AS ganger D minus T halve. Da har vi fått regnet ut både trykkapasitet og strekkapasitet for et slikt T-tversnitt. Vi skal se litt mer på dette i tilfelle med flere opplagere. Hvis vi tenker oss at vi har sånt et T-tversnitt over tre opplagere, så vil vi jo få et momentdiagram som ser sånn ut. Vi ser at det er ganske store momenter her på midten. Det blir faktisk minus QL i annen åttendel her også. Så det er ganske stort motsatt moment her på midten. Og vi kan da kjøre opp nullpunktene våre sånn som det. Og armeringen her vil jo da selvfølgelig, den armeringen som skal ta strekk, den ligger her nede i helhet området. Her vil vi jo få et ganske lite areal, altså det jo ikke noe særlig betong her, så betongarealet lite, så det veldig naturlig at det området her trenger trykkarmering. Derfor legger man gjerne armeringen videre gjennom hele bjelken, slik at den fungerer som en strekkarmering her og her, og så fungerer den som en trykkarmering på midten her. Og her oppe må vi naturlig ha også da trykkarmering, for i det området her så er det jo, strekkarmering, for her i det området her så er det jo strekk i overkant. Hvis vi skal se på hvordan vi beregningsmessig da ser for oss arealet, så ser det beregningsmessige ser sånn ut, altså vi har effektiv bredde her, altså dette er ikke den fulle bredden, den går i utgangspunktet litt lenger ut, men altså vi har B effektiv her, og vi har strekkarmering her. I det området her så vil vi jo ikke få noe glede av disse vingene, fordi de tar jo ikke strekk efter, betong tar ikke strekk efter. Og det vil da anses som en vanlig bjelke, uten noe T eller noe dekke, og vi dimensjonerer den som en vanlig bjelke, hvor da overkant her er overkant her oppe. Og det, ja, det tilbake til det vanlige T-bjelket på den siden her. Ja, det var vel det jeg hadde tenkt jeg skulle si om disse særtilfellene i kapittel 4. Og da skal vi være ferdig med bjelker utsatt for moment. Så da ønsker jeg dere lykke til videre.